Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på kanalen. Det er 14. og jeg har fått besøk av Susanna nå. Tidlig besøk, kjempekoselig. Jeg har veldig, veldig vondt i magen etter den der 24-timers videoen med kjeks, eller julekjeks i går, julekaker. Jeg dro på meg den ene Wish t-skjorte jeg kjøpte. Jeg synes den var så fin. Se, og så matcher den liksom perfekt. Jeg liker ikke å ha ting så opp mot halsen, men samtidig var det så søt. Det er faktisk snø. Jeg tror nesten må en av de kjøper jeg er veldig fornøyd med når det kommer til Wish. Det var jo ikke så veldig billig da, men det passer meg utrolig bra med katter. Før vi fortsetter, folkens, gjerne smell like på denne videoen, da det betyr veldig mye. Og gjerne abonner hvis du er ny og følger for deg. Nå er det klart for litt tea time. Nå har jeg redigert video og lagt den ut klart til oss opp klokka 6. Den der spiser julekaker 24 timer, og jeg har ikke spist enda, og jeg er dritsulten. Så nå har jeg fått med meg søte, snille Susanna ned på sjøsiden. Så skal vi spise mat på sjøsiden og se til julegave. Og så skal jeg tømme kjøkkenet i dag, fordi de skal bytte noen plater og sånn, sånn at det blir 100% komplett til jul. Du har aldri vært så klar for mat noen gang. Jeg kan ikke beskrive hvor sulten jeg er så sulten, så det er så skikkelig, eller så spissulten. Og det er ikke ofte jeg er så sulten. Susanna, hva har du bestilt? Focaccia med bacon og egg. Eller bestilt, jeg Bettina tvingte til å betale det for meg, alt jeg på å si. Og kuli da. Første måltidet, så jeg går. Så gavepapir og innflytningsgave til Simon har jeg kjøpt. Sykt kult sett. Nå skal vi til Meny og hente pakke. Og bare merk mine ord. Her er det ikke snø, men i Løten så er det masse snø. Da er vi tilbake. Kameraet mitt ladet seg ut, så jeg filmer ikke så mye. Men jeg har hentet en pakke der. Jeg hentet pakket der, og så venter jeg pakket til. Det blir første pakka som jeg tenkte jeg skulle vise dere når det kommer til gamingrommet jeg skal ha hos Simon. Jeg har bestilt meg en ny, eller en PC-skjerm. Det er det eneste jeg har som er klart nå. Og eventuelt et skrivebord nede i kjelleren. Vi skal få tatt opp etterpå, men jeg har fått et brev. Jeg har en postboks som jeg nesten aldri sjekker, fordi det kommer så lite i den postboksen. Det var jo så søtt, se så søtt. Det står, hei Bettina, elsker YouTube-kanalen din. Jeg ser på deg før jeg legger meg. Du er kul. Kan du være så snill å lage krembrulje? Det er liksom det står. Det står ikke hvem det er fra eller noe sånt, så det var dritsøtt. Men jeg kan jo unboxe de pakkene jeg har kjøpt her. Jeg kjøpte den her. Det er ikke noe kalkulator, selv om det ser ut som kalkis. Det er sånn du basically kan skrive lapper på og printe ut. Så kan du for eksempel skrive mel, sukker, salt, pepper. Det har jeg snakket om at jeg skal kjøpe for å ha på de boksene mine. Det var den ene tingen. Det her er altså kjempebillig plass. Nei, men det er til å ha for eksempel verktøy nå, det er på siden, sånn stekespader, ja, sånne ting, bakegreier. Og så er det til å ha bestikk i. Og det skal matche skuffene, så nå skal jeg faktisk gå og sjekke om det passer skuffene. Akkurat skjer! Det er en perfect match. Det passer akkurat oppi. Nice. Småkningene kan vi sikkert ha der, og så den tenkte jeg egentlig. Ja, vi kan sikkert ha pizzagreiene der også. Sånn ble den skuffen. Jeg ble jo kjemperotet. Jeg har så mye sånn forskjellig, så jeg må finne noe annet skuff å ha de, ass. Det går ikke. Og sånn ser det her ut. Det ble jo bedre enn ingenting. Det er jo faktisk litt kontroll på hva vi har her. Og her er forresten PC-skjermen, men jeg gidder ikke ta ut nå, for den skal jeg ha med til Simon, så jeg bare tar den sånn. Nå har jeg Susanna skrudd fra hverandre freddebordet jeg hadde i kjelleren. Det ligger litt deler her og der. Så jeg skal ha med til Simon, i håp om at det fungerer som et skrivebord der oppe. Og det er jeg ganske sikker på at det gjør. Hva skjer? Å, han koser, ja. Jeg tror han angrept. Du bare... Jeg har jo... Ikke sove noe i natt, faktisk. Eller jeg har sovet en halvtime så vekka sammen, men se hvordan han ligger nå. Han bare, her skal jeg sove. Så Sam har lagt seg ned i sånn. Åh, så søt. Så det som skjedde nå var jo at jeg og Susanna har jo ligget og slappet av i senga. Og så sovna vi begge. Jeg, som sagt, jeg hadde ikke sovet noe i natt, for jeg sleit jo med å sove. Og nå, altså, nå er det bare kaos her. For nå ligger skrivebordet klart der. Der står hele kjøkkenet nå. Der står gaver som jeg har fått. Der står ting som skal opp til Simon.
nå skal jeg pakke ned ting jeg skal ha med meg opp. Nå skal jeg bare være der fra i dag mandag og dra hjem fredag mest sannsynlig. Da har jeg spilt inn 3 Sims-videoer, så nå har jeg Sims-videoer frem til og med 20. Jeg må bare redigere dem. Problemet på bilen skal jo også være noe å fikse. Jeg betalte 2000 kroner for det på verksted i sted. Sånn, jeg har fått testet bilen litt, og det virker faktisk som bremser og alt er i orden. Og det er så sykt digg. Og det var visst en eller annen sånn ventilgreie eller noe sånt som hadde eksplodert, eller jeg vet ikke hva det var. Det er noe som hadde klikket der inne. Nå skal jeg kjøre til Simen. Og så skal jeg snakke med Susanna på telefonen mens jeg kjører. Riktig nok med handsfree, sånn som dere så sist. Da er jeg kommet til Løten, og jeg hadde jo forsøkt ganske rett. Sjekk det snør da. Så nå skal jeg bære inn den pulten, så jeg får bært ned på gamingrommet. Sånn, etter en time så er jeg klar til å sette opp det bordet der. Nei, du fikk hjelp av meg, altså. Det var lite å hjelpe på. Men det er som dere har bestemt at jeg skal ha det. Jeg skal ha på den siden her. Jeg kan jo sette mine barn et annet sted, jeg, altså. Jeg har lyst til å vise dere en ting, folkens. Jeg har jo kjøpt det her helt likt, da. Men jeg kjøpt helt nytt i dag. Fordi vi klarte å ødelegge våre stuer med flytting. Men så er det noe som er rart her, fordi at det før, jeg hadde jo det setup her før, da. Da gikk kameraet inne her, men det gjør ikke det nå lenger. Det får ikke plass under der. Skjønner ikke. Det virker som om de der IKEA har laget de her lavere nå. Det var jo det, vi så jo det. Så jeg må fjerne den her skjermastoppen da. Men nå skal jeg åpne opp innflytningsgave. Men du, det er en ting som er faktisk helt likt her som det var før hjemme hos deg. Og det er røyklukta. Merker du det? Det lukter sinnssykt røyk. Det er på grunn av draktene. Helt sinnssykt røyk altså. Det er på grunn av draktene, men den røyklukta blir borte når... Når du vasker dem. Når liksom jeg får lufta ut og... Så blir den røyklukta borte. Da har jeg altså dratt med en sånn sentralt Philips Hue LED light og lysgreier, bare for å få det litt sånn som jeg har det hjemme i Horten. Til dere som ikke har forstått det, så skal vi faktisk overnatte her i natt, og det er første natta i det nye huset. Men nå skal Simen åpne gave. Det er innflytningsgave i hvert fall. Ja. Jeg skjønner hva det er med en gang. Hva er det? Det er desilitermål. Hva så? Er ikke det? Desilitermål? Eller sånn, det er sånn du måler med, pluss. Ja, det er samme merke som jeg har fjølere. Nå er det sånn spagetti-greier også. Du spørte den før i dag om, da kan du ikke ha spagetti, sa du. For det var ikke noen siling. Dette er da måleenheter. Tablespoon og sånt. Vanlig sil og spagetti-sil og en bolle. Nå er det sikkert noen som blir jævlig sur på deg for at de har kjøpt det i julegave kanskje, men det får være. Har noen kjøpt det i julegave til deg? Nei, men de har liksom sagt ikke kjøp for mye kjøkkenting og sånt. Ja, men det er ikke mitt problem. Men det som er med det settet er at det er alt, ikke sant? Du slipper å sette bollene hver for seg. Takk skal du ha, bebe. Tusen takk for det. Vær så god. Tusen takk for gava, da. Vær så god. Nå sier jeg godnatt til dere, så snakkes vi i morgen. Jeg gidder ikke sette PC-skjermen i dag. Jeg tenkte egentlig jeg skulle gjøre det, men jeg gidder ikke. Ok, natta, folkens. Jeg har ikke tannbørste. Skal jeg bruke Simen sin?